Hej. Ja, nu vi på vej til Grand Canyon. Toyota, Toyota. Og du så trygt, at de var venner. Ja, de hørte, at de du kjenner. Glad som en sove-serie. Bare ta en lille ferie. Nå vi snart fremme. Nå ser vi at køen har begynt her. Jep. 50 meter igjen. Uff, slitsomt. Det var leit å gå. Vi ute på tur nå. Vi på søndagstur. Søndagstur. Oi. Oi. Welcome to all the digging that the pilgrims did. Og dere som sa at dere var venner. Dere var ikke et av dere jeg kjenner. Glatt som en sopp i serie. Bare ta en billig ferie. We made it. Er det spesielt da? Det er ganske sykt faktisk. Det er ganske drøyt. Hvordan skal du ha noe grav ut så mye liksom? Hopp litt sånn på kanten her, Lisbeth. Måtte du snakke før jeg var ferdig? Ja, velkommen til Grand Canyon. Her var det jo pilgrimene som kom, sant? Så de gravde ut hele Grand Canyon. Litt av et arbeid, som vi kan se. Ekstreme masser med sand de måtte grave ut her. Ja, altså sånn, det viktigste er jo pilgrimene. Men andre ting vet jeg ikke helt. Ja, det er mulig å bade her. Hvor? Jo, for det er sånn elv som renner ned i. Og så kan man kjøre sykkel ned. Så tror jeg det går et løp også, som springer ned og går opp til andre sider og så tilbake. Det skal jeg aldri gjøre på. Men skal du si takk for i dag, kanskje? Takk for i dag, nå var vi her. Da skal vi gå hjem. Alt det ting jeg skulle gjort. Så jeg må flytte på meg fort. Da jeg vågner opp.